Vi er i gang. En Soda løser bra. Utenfra kommer også nummer 5 Gidemalin. En Soda 5 Gidemalin, deretter nummer 2 Moratella, deretter TRAV AB, utenfor den nummer 3 Nervold, lenger ut så har vi 4 Mrs. Jones. Så 6 til Face, deretter Nila fått meg Face, og bakerst nummer 7 Writing Hall. En Soda i føringen har bak seg 2 Moratella. Tredje innvendig TRAV AB. Det dempes av utvendig 4 Mrs. Jones, som er på alertene på vei frem. En Soda i føringen, 2 Moratella i ryggen fort på vei frem, 4 Mrs. Jones som overtar. Åpner de første 5 etter 15-5. For så vidt bedagelig med 4 Mrs. Jones der fremme, en Soda i ryggen, deretter 2 Moratella, uten rygg 5 Gidemalin. Han utvendig på nummer 6 til Face, bak den Nila Fatma Face. Fjerde innvendig TRAV AB, bak den så har vi nummer 3 av Hall, deretter 7 Writing Hall. 4 Mrs. Jones der fremme, en Soda i ryggen. Uten rygg fortsatt 5 Gidemalin bak den 6. Face, bak den Nila Fatma Face. Holder et bra tempo nå, Frode Hambre, med nummer 4 Mrs. Jones kommer først opp til de første 1000, etter disse til 15-8. Fortsatt ro og felt, vi har runden igjen av finalen i Cromwells hoppeserie, med 4 Mrs. Jones, nestfavoritten er fremme. Ligger litt på 4 Mrs. Jones, og bak seg en Soda, utenfor den 5 Gidemalin. Han utvendig det på nummer 6 til Face, bak den Nila Fatma Face, bak den 7 Writing Hall. I ledringen en Soda, bak den 2 Moratella, bak den TRAV AB, bak den så har vi nummer 3 av Hall. Ut på den siste langsiden, stadig vekk med 4 Mrs. Jones i føringen. Han nærmer seg nummer 1 Soda, utenfor den 5 Gidemalin. Han utvendig 6 til Face. Nila Fatma Face forsøker så via spoene for med seg 7 Writing Hall, men det er fortsatt en bra bit frem til lederen 4 Mrs. Jones. En Soda i ryggen, 5 Gidemalin utenfor den, deretter nummer 6 til Face, via spoene Nila Fatma Face, 500 meter nå etter 16. Med 4 Mrs. Jones, har bak seg en Soda utenfor den 5 Gidemalin, Nila Fatma Face, via spoene, med seg 7 Writing Hall, deretter innvendig nummer 2 Moratella. 4 Mrs. Jones, en Soda åpning i ryggen, Nila Fatma Face via spoina, med seg 7 Writing Hall, ut i spoina også med nummer 3 Narrow Hall. 4 Mrs. Jones først ut i oppløpet, utfordret av en Soda, noen lengder til Nila Fatma Face. 4 Mrs. Jones, en Soda, deretter nummer 2 Moratella, som har en piggavelsetning. Nila Fatma Face forsøker, men det er en bra bit frem til en Soda, som er i ferd med å få et grep på 4 Mrs. Jones, så kommer nummer 2 Moratella, og 2 Moratella kommer fort, det blir jevnt mot mål, det blir enten 2 Moratella eller 4 Mrs. Jones, tredje en Soda.